Hjertelig velkommen til min egen kanal på NRK Møre og Romsdal, NRK Nyheter. Innkall en pressekonferanse. Vi legger frem gjerne en avtale med Russland. Jeg vil gjennomføre gjennom Russland og Ukraina. Russland er det han president, Vladimir Putin, han har hatt målet, og Ukraina har hatt måltiltakene. Nå jeg vil gjennomføre tiltak for Russland. Russland, kjære Russland, dere får ikke lov å fortsette med krigen i Ukraina. De hadde en avtale på at få ikke lov å øke krigen i større land i Ukraina. Poenget er at vi skal redusere den makten i krigen for Putin. Putin vil bare fortsette, men du vet at han har Putins makten for å stanse dem. Jeg vil sette en tiltak for å avslutte denne makten i krigen i Ukraina. Jeg vil si en slopp at en sjokkmøte før vi ser litt endringer i Sør-Russland. Jeg vil legge frem min plan, legge og ha kontroll i overstyret i systemet for å holde barnesikkerhetskontroll. 100 år siden så startet Putin og kriget i Ukraina. Punkt 2. Det er strengt forbudt å bruke tanks og atomvåpen blir gjennomført til Ukraina for å stoppe Russland for makten til å stoppe Putin for. Så vi har en avtale med at statsrådet som vi lager i tiltaket har gjennomført en streng beskjed til kommunen tar en avgjørelsen med konflikten, besøket i Russlands i kontoret til Putin. Putin må hvis han er fengsel, for han får ikke lov hvis han ut i større land, ut i NATO, og han som i militæret som 100 000 har trøpt i menneskejord på Ukraina. Alle papere må bli igjen for bekjempelse mot for å stoppe Putin for å avslutte krigen i Russland. Og nå er det mange beskjeder har fått innkallet et møte. Jeg har fått mye svar og spørsmål. Vi har fått varsler på NRK, på VG, vi følger med på telefoner og iPad og TV, at nå må vi sette et tiltak må få avslutte på min måte at vi skal ta ansvaret for, at vi skal ha kontroll på barna og voksne og barna og elevene. Og ha litt mer penger på å gå på restaurant og kjøpe skole, kjøpe senga og på en ny telefon og strøm og alt mulig for å bruke. Og TV-ferien for eksempel, det kunne ikke gjort i ukeferien, det kunne ikke gjort det for de hadde krigen i dag. For nå skal vi avslutte i NATOs systemet for å avslutte i makten for å stoppe NATO som er Russlands makten for å korrelere med militære flybomber blir gjennomført til Ukraina, for det er der som skal brukes våpen til å stoppe Putin trev av makten for Russland. Det er at 100 000 er trev i milliarder i penger i Ukraina. Men vi skal sette et mål til tak for å avslutte denne. Nå er det faktisk helg. Nå er det på tide å ta en Pepsi og en sjokolade. Men egentlig så er det viktig å se til kommunen. Må snakke med større og store ting i salen.
at nå må dere gjerne skrive en beskjed. Jeg skal skrive en beskjed til, Stortinget for å holde til planen. Nå må vi skramme inn noen faser til taket for å slutte med den makten for Putin. Putin har ikke lov til å bekjempe seg mot andre land. Det finnes regler og ordner som er satt inn i systemet. Ikke lov å krige i Ukraina. Forbudt å bruke våpen i Russland. For ikke lov å bruke tanks. Og militære flyer og militære biler og militære ikke-styre for russiske og russerene som egentlig NATO som hører til i Russland som er Putin-makten. Men nå må Putin få til å stoppe. Det viktigste fremover er at vi skal ikke bli redde for. Nå er det mange som lurer på hva som skjer i Ukraina. Ja, jeg har et tips. Tips og rådene til tiltak for gjennomført den tiltaken for Ukraina. Jeg satte mål til Ukraina. Slutt med krigen. Avslutt krigen for makten over. Og Ukraina, beskytt til Ukraina. Dere må ha kontrollen og passe på barna i Ukraina. Det er mange, Putin vil bare gå ut i gata og protestere på gata for å få makten over Ukraina. For da vil han ha tilbake Ukraina i Russland, så får makten til å slutte med krigen. Han hører til landet ut i Europa, i større land. For det får han lov til å ta fra andre sine lander. For at barna blir så redde. Det er mange som har treffet i Natons, i Middelhavet. Disse pengene vi får inn i Ukraina, de må kunne ha kjøpt inn lade, PC, telefon, TV, kopp og PS4 og mus og trommer og rom og pengene som skaffer inn penger til å få holde til pengene til å kjøpe ting som vi hører til Ukraina. For det er viktig fremover å sette et mål tiltak for å avslutte i makten for å stoppe idiotiske president Putin. Putin får ikke lov å oppføre sånn i Russland. Russland blir sprengt og avslutter krigen i Russland. Russland må bli sprengt for underleggelse i kontoret til Putin for å slutte tiltak. Jeg får ikke med inn noen faser på den planlaget. Men jeg sier tusen takk for at Norge er bra. Det oppfører seg skikkelig mot hverandre. Det er viktig fremover til barna. Beskjed til barna. Det er ikke sånn ut å gå i krig mot hverandre, for det er dumt. Det går å snakke med lærerne og foreldrene og helsesykepleierne for hjelp til å få hjelp til å få pass på. Godt på å ikke tenke mot over. Jeg sier tusen takk for det. Jeg sier tusen takk for det. Så nå er det helg. Fredag. Det er fredags dag. Så jeg tar en kopp med for eksempel øl eller. Men egentlig så er jeg ikke lov å bruke øl i Norge fordi at nå er det på tide hvor det skjer her. Tusen takk, så håper alle sammen må plukke med litt til deg. Informasjon på YouTube. Jeg har en måte her, så jeg kan ikke snakke med. Så, tusen takk. En takk for meg. Gjerne, like inn.
kommentarfeltet, skriv hva dere opplæring, trykk på bjella, så får vi likes, abonner kanalen, så får vi informasjon om Russland og Ukraina. Sære Norge. Viktig beskjed til Norge. Sære Norge. Vi er glad for at alle som er her. Tenk på Gud og Jesus og be selv hvordan dere har opplevd uten krig. Krigen er nok ferdig med. Nå er nok selv. Nå vil at nå må dere avslutte samtalen med krigen. Vi har snakket om det veldig mye helseplikt på skolen. Jeg har grunn ikke lov å si noe om det, men jeg vil si en person. Johan Karlsson, han mener at han Putin, han har mye ting som skjer, at makten får å redusere krigen. Det er ikke Johan som stemmer som hva tid krigen er over. Vi vet ikke å bli mer krig hvis han fortsetter sånn. Fordi krigen er egentlig er Russland del av landet. Fordi Putin vil stjele landet til Ukraina. Fordi han vil ha mer større land. Og det mener ikke Johan. Johan mener at Russland får ikke lov til å oppføre sånn mot hverandre. Får ikke slås mot Ukraina. Det er forbudt å krenke EU ut i Europa. Nå sier jeg tusen takk for med dette informasjonen om dette der tiltakene. Ålesund kommunen delt av presskonferanse sier linken på www.ålesundkommunen.no og så trykk på karlofstadgjerningen.no og www.stortingen.stortingen.karlofstad.com. Følg med dette.